Hei, mitt navn Mogisho, og jeg spilte på Dissimilis-festivalen for cirka 2 år siden, tror jeg det nå. Og det husker jeg som en veldig, veldig fin opplevelse fra jeg kom til jeg dro. Det var mye musikalsk glede blant unge og voksne, mye bra musikalske innslag, veldig fint vær, og teamet rundt, og de ansvarlige rundt festivalen, hadde forberedt alt på alle områder slik at alle fikk en god festivalopplevelse. Så det er veldig synd å måtte høre at festivalen ble avlyst i år. Men til tross for den rare tiden vi er i, så håper jeg at alle sammen har det bra, holder seg friske, holder mot oppe, og så er jeg ganske sikker på at vi snart vil komme godt ut av dette sammen. Og med det så ønsker jeg dere en god sommer.